Hei, velkommen til Privas fiskeflu. I dag skal vi rett og slett lage en ny fiskeflue. Det her er den fiskeflue her oppe. En reke. Spøkelsesreka kaller jeg. Ghost shrimp. Den er laget av en dubbingbørste, sånn som den her. Det er en jeg laget selv, selvfølgelig. Jeg laget jo alt selv. Og til den så har jeg noen antenner, eller bein da, skal jeg si. Det er snart ikke mer igjen. Det er sånn smykketråd, kjøpt fra Kina, men du får kjøpt den i Norge også. Det er akkurat den type her, det er Crystal Tech, for de som lurer på det. Jeg bruker noen kinesiske mustakroker, sånn ser de ut, størrelse 4. Vi har også... Jeg bruker litt dubbing, som jeg, det er egentlig et avfallsprodukt fra dubbingbørsten. Når du børster ut litt fiber og sånn, så kommer det litt ut, og så har jeg blandet det inn med litt flash og sånn. Og har noen hjemmelagde rekeøyne, jeg vet ikke om du ser det bedre her. Her ser du det her. Hjemmelagde rekeøyne, sånn ser det ut. Jeg har en type Crystal Flash. Type pearl, som jeg bruker til antennene her. Og videre så bruker jeg litt UV-lim. Det her er Solaris, en gammel flaske jeg har. Det er mye inn. Det er flex-typa, synes den er best. Videre så bruker jeg verktøy, så bruker jeg en venebrenner. Sånn ser den ut. Jeg vet ikke om jeg skal bedre vise den her. Sånn. Den fungerer sånn at den blir varm i spissen når du trykker på den knappen der, og da kan du da også smelte. Jeg vet ikke om du ser. Det er vanskelig å vise dere. Se, det er kneledda på de der smykketrådene. Det kan du da få ordnet til. Så på ryggen her så har jeg lagt et lag med den fleksen da, UV-limet. Så har jeg også brukt... Ja, jeg bruker den tråden her. Det er Semperfly sin GSP-tråd. Det er nanosilk. Det er så sterk at jeg greier ikke sliten. For å herde UV-lime så bruker jeg den lampa her fra Solaris. Ja, så der. Der har vi. Ja, har du mer å si da? Jeg tror ikke jeg har glemt noe. Ja, så er det selvfølgelig... Bruker litt tenger og litt sånn forskjellig da, som du bruker. Ok, da kjører vi i gang med videoen. Heisan, velkommen til Privas fiskeflur. I dag skal jeg lage Ghost Shrimp. Dette er del 2. Jeg har introdusert flua i del 1, så nå setter vi i gang. I dag sitter jeg inne og begynner fluer og lager video, for det regner og blåser noe helt forferdelig ute. Så veldig fin dag å sitte inne og gjøre sånt noe på. Som sagt så har vi da startet med å sette kroken i stikka, som er for øvrig er en regal med Big Game Jaws. Den kunne vært enda bedre feste i denne her, fordi krokkappet skulle vært enda litt større. Men til den flua her så fungerer det greit. Ok, det vi startet med da, det er rett og slett å feste inn tråden. Og tråden er som sagt da en Semperfly nanosilk i tykkelse 6.0. Og denne tråden er så sterk at den må nesten skjære av. Surrer jeg meg nedover i krokbøyen. Ok, der var vi. Og bruker litt dubbing, som er en type restavfall fra dubbingbørsten. Vi blander litt flash og litt rosa farve og lager litt liv. Lager da en liten dubbingkule.
Det er for å kunne splitte både antenner og øyne. Du får en viss splitt på det. Ok, antenne, det er en type crystal flash, pearl. Tar ut en strand her. Legger dobbelt. Fester inn. Og splitter. Sånn. Tar jeg rett og slett og klipper den til lengde med en gang, så slipper de lange trådene å være i veien. Sånn. Og så tar jeg da og lager beina. Da tar jeg smykketråd. Klipper av en god bit. Her har du den. Lager så at jeg får, ja, skal vi si, sånn. Surrer tilbake til krokeøyet. Kan godt lage et halvstikk her, fordi at tråden skal på en måte holde seg oppi kanten her. Skal jeg vise dere hvorfor. Jeg legger da denne smykketråden dobbelt. Fester inn. Pass på at trådene er, til enden er like lange. Fester inn her. Surrer fast. Prøv også å legge det såpass flatt du kan få lagt det. Og surrer det fast på toppen her. Sånn. Der har vi de. Og så klipper jeg av det overskytende her. Sånn. Og så tar jeg de to. Surrer jeg enda litt mer fast der nå, for jeg hørte at jeg kom borti krokspissen med tråden. Og uansett hvor sterk en sånn nanosilktråd er, så tåler den ikke at du skraper borti krokspissen, altså. Da går de fort i stykker. Sånn, så tar jeg de to midterste her og klipper av, så det blir noe sånn, ja. Det er litt etter modellen til Kern Leo Lund, som har laget en flue som er helt fantastisk fin. Med bein og det hele. Ok, da tar vi, mens vi slipper unna masse tråd og greier, så lager jeg, bruker den vennebrenneren, og så da lager jeg kneledda med dette her. Og bøyer til. Se der. Og denne kneet. Fester inn denne her, så skal jeg bare sette at ikke den kommer i veien. Der. Så gjør det like. Se, de er noen sånn litt en vilstyrlige, disse her beina her. Så tar vi rett og slett. En annen måte å gjøre dette på, hvis ikke dere har en sånn vennebrønn her. Det er rett og slett å varme opp en dubbingnål, eller vanlig nål for den saks skyld, hvis ikke du har dubbingnål heller, med en lighter. Og så bruker du denne, legger du bare den varme dubbingnålen, og så bøyer du til da. Skal jeg gjøre dette her bare for syns skyld? Varmer den opp. Gud, og bøy den dubbingnålen mi var. Sånn. Passer på. Se, det var litt varm. Får du den der knekken der. Jeg er som sagt, de peker jo alle veier, disse beina her. Da kan du også ta og kløppe litt her lengden på den foran. Så ikke de blir så veldig, veldig, veldig lange. Ok, nå kommer vi så langt. Yes, hva gjør vi nå? Jo, nå skal vi feste inn øynene. Skal jeg vise frem de her. Bare få tak i de. Sånn ser de ut. Det er noen hjemmelagde øyne som jeg lager selv med noe smelter nylontråd. Eller nylonsnøret. Så du får en liten ball, og så kan du da bruke den til å feste inn noe mer UV-lim eller annen type farvelim, og så lager du enten et tusjmerke eller en limflekk på enden der for å lage en pupill.
Ok, her har jeg festet inn begge øynene på samme nylontråd. Måten å feste inn det her på da, det er rett og slett at jeg lar det være en god stykke fram. Sånn, jeg fester inn omtrent midt på. Ja, kanskje enda mer litt sånn. Sånn, og drar festeren inn. Helt på siden der. Og så kan jeg bare gjengse den litt til siden, sånn. Og drar den til lengde, der, sånn. Og så klipper jeg av, der. Og så tar jeg og gjør den på andre siden, nå må jeg vri litt på stikket av. Kan faktisk klippe av litt av den her altså, så ikke den står ordentlig i veien. Prøver å bøye binden inn sånn at at den naturlige bøyen på nylontråden den virker til din fordel. For å få riktige vinkel på øynene så kan du også bruke den der lille triks jeg viste i sted med varm dubbingnål og så bøyer du da til den til akkurat sånn som vi har. Ok. Fester jeg deg her inn. Kan også ta litt lynlim på. En type kinesisk greie, noe sånn som de fester kunstig negler på. Funker fint. Kommer med børste og alt. Så skal jeg gjøre det som jeg egentlig har glemt litt. Det er ikke for sent. Det er sjelden ting jeg har for sent. Jeg liker å lage en sånn liten pannelugg på flua. Og da fester jeg sånn inn her. Lager den sånn, der, og så legger den dobbelt. Da får den liksom litt sånn, ja, litt tøffere look. Jeg liker det på rekene mine, at jeg får en litt sånn tøff look. For den skal være litt tøffe. Så. Da har vi, de her kan du kutte og skjære og få akkurat så lang eller så kort du vil. Yes, da kommer vi så langt at nå skal vi faktisk til oss å bruke kroppsmaterialet, og det er jo denne her børsten her. Da har jeg kløpt av her så at jeg ikke har så mye ueksponert, holdt jeg på å si. Det er tråden som kommer til syne her. Fester den inn helt foran. Surre bakover, og så er det egentlig å bruke dette her og feste det her inn som en sånn type palmerhekkel, altså folkens. Dra det liksom, akkurat som som gjør med fjær, de som har palmerhekkel i flyet før. Her er en gammel gummivenn, vet du ikke. De vet hvordan dette her er. Nå prøver jeg å vise det ut av beste evne da, så jeg håper at formidlingsevnen min er så noenlunde at dere skjønner hva jeg driver med her. Prøver i hvert fall så godt jeg kan å vise det. Sånn. Da skal jeg se, bare prøve å få. Det jeg prøver nå er å få unna mest mulig materiale så at innbindingspunktet blir så nett og fint som mulig. Der. Og det dere må bruke folkens her, her kan dere ikke helikopetere av den tråden her, for det er ståltråd. Det går særdeles dårlig, for den er for sterk. Så nå kløpte jeg det av en tang, og skal vise den tangen etterpå. Sånn. Nå gjør vi en fin avslutning her. Nå er vi på det meste ferdig med bindingen folkens. Det her er selve bindingen er over nå. Nå skal vi frisere og gjøre flua klar. Krokfeste bak i all verden. Her skal vi se der. Sånn. Klipper vi av. Og så lover jeg at jeg skulle vise dere den tanga. Du kan selvfølgelig bruke en vanlig avbiter, men jeg har kjøpt meg en sånn liten sak, sånn som den, sånn fjærbelastet sak. Den kjøpte jeg på Biltema. Den er veldig flat og fin og
Men jeg tåler ikke all verden. Det kan dere kanskje se at jeg har greid å lage et lite hakk inn. Jeg prøvde å klippe en binders, men det er ikke noe sånn kjempeutgift på en sånn tang, altså. Veldig fin å klippe av sånne børster med. Ok, nå ser jeg her ut som en hev. Rett og slett som en hev. Og jeg må børste her litt. Det jeg bruker nå er en sånn type borrelåsbørste. Den heter Petit Comb. Den er laget av Stonefall. Den har en liten kam i andre enden. Veldig nyttig sak. Bruker den mye. Men jøss navn, kan bruke vanlig tang også. Det er ikke noe veien for det, altså. Vanlig kam, mener jeg. Sorry, så er det tang. Ja. Begynner å røre, vet du. Blir gammel. Ok. Det som er litt greit nå, det er at her ser jeg faktisk at den der dubbingbørsten min har på en måte vært litt løs i løkkene, men det gjør ingen verdens ting. For det jeg gjør nå, det forsterker flua så at den kommer aldri til å gå opp. Jeg bruker dette limet her. Det er et UV-lim fra Solaris. Ja, ta den sånn så dere ser det bedre. Det er Flex-versjon. Det jeg gjør nå, jeg drar alt. Dette er gromset ned, og legger en fin liten stripe på toppen her. Så er det om å gjøre å ikke dra på alt for mye. Så nå har det den tendensen, og hvis du venter for lenge med å zappe nå, så jobber det seg ned i saker og ting, og det er ikke så bra. Så jeg zapper den. Og noen sekunder nå, så er denne flua så sterk at den kommer ikke å gå opp for deg. Samtidig som at du får litt sånn der, ja, litt vanskelig å si, sånn lyset ble litt annet spesielt her nå. Men i hvert fall så blir dette her kjempebra. Nå er det egentlig bare å greie litt mer ut sånn. Nå må jeg snart ta flua ut og stikke av, for nå skal jeg frisere resten. Det som er greia nå, det er at jeg kløpper i den vinkelen, altså. Sånn blir det jo. Jeg klipper altså. Skal vi se, vise med saksa. Fra krokøyet og skrått fram mot krokspiss. Det er vanskelig å vise, det er en sånn fryktelig dårlig vinkel. Da gjør jeg det her. Sånn. Da ser du folkens. Ups, sånn der. Der kom den. Da er denne flua ferdig. Og skal jeg se om jeg kan få laget litt mer, ja, der. Ser litt bedre. Lager litt skygge. Det du ser her nå, når jeg zappa den, så ser du også at, ja, i lyset så vil du se at de øynene der, de er laget en sånn fluoriserende materiale, så de synes veldig godt under vann. Og det er også litt sånn fluoriserende materiale i flua som gjør at denne her blir veldig attraktiv for fisken. Så, vel, der har dere det. Hvis dere vil, så kan dere bruke en tusj og lage litt sånn bearings på de der beina her, da. Det kan dere gjøre, men strengt tatt. Det er ikke nødvendig. Det er for å lage litt liv i flua. Det var alt for nå, folkens, og tusen takk for at dere valgte å se på videoen min. Så ønsker jeg dere velkommen til neste video. Abonner gjerne, koster ikke noe. Og trykk på den bjella, så får dere beskjed om neste gang jeg legger ut en ny video. Det prøver å legge ut med sånn noenlunde jevne mellomrom. Nå, så snart været blir bedre nå, så skal jeg ut og prøve denne reka her. Ok, takk for nå.